To av fem misliker kollegene sine, og veldig mange irriterer seg over sjefen sin. Vi tenker, kan ikke kollegene være litt mer sånn som meg? Det jo i for seg naturlig, men det skummelt når vi kun samarbeider godt med de som like oss selv, fanklubben. Arbeidsgiveren vår forventer nemlig at vi skal samarbeide med de som irriterer oss også. Og skal du få til det, så må du vite hvordan de irriterende kollegene virker. Hvordan du låser dem opp.